Heisan, jeg beklager veldig for at jeg ikke har lagt ut bildene fra ferien eller noe sånt, fordi at det skjedde veldig mye denne uken. For at først så var jeg hos Marte, så sov hun hos meg, så sov jeg hos hun igjen. Og så i dag har jeg vært på Vestkanten og shoppet nye klær og sånn. Kommer sikkert bilder ut senere. Det er jeg flink til. Men uansett. Så beklager jeg, men de kommer når de kommer. Nå sitter jeg og gjør ingen verdens ting. Derfor kommer denne videobloggen nå. Men jeg orker rett og slett ikke se gjennom bildene akkurat nå. Og legge det ut og sånn, for jeg blir veldig trøtt av å sitte sånn i skjermen veldig lenge. Og det er ikke alle bildene jeg kan legge ut heller, for det er enkelte som ikke vil på internett. Så det blir bare meg og Camilla. Og mest sannsynlig de som jobber der. Jobber på hotellet. Og så vil jeg bare si at jeg skal bli flinkere til å blogge nå når skolen begynner igjen, det lover jeg. Men nå den siste uken, ferien, så har det vært veldig, veldig slapt. Vi begynner på skolen igjen på onsdag. Yay! Så jeg har vært og kjøpt noen nye klær, så jeg har noe nytt å bruke når skolen begynner igjen. Skal ikke bare vise det nå, da. Men det blir litt langt besøk. Jeg har hatt noen bilder, jeg gidder ikke å sitte og så. Ja, der har jeg kjøpt noe. Ja, det blir litt sånn. Men bildene fra ferien kommer, og så kommer bildene jeg har kjøpt. Og nå ringte det på, så jeg må gå. Rimte. Men vi snakkes. Peace. Brukning. Nei, aldri hørt om før.